årsstudiumet på UiA er ganske unikt ved at vi får lov til å reise til Caen og Normandie og få oppleve hvordan det er å være og bo her i 5 uker. Ettersom vi på denne lange turen til Frankrike, så har vi merket at det mindre sperre for å snakke fransk. Det mye lettere nå. C'est valable maintenant? Oui, tout à fait. Alors, 4 soupes miso aussi. Et 4 salades de chou. Et de l'eau. På denne turen vi tar til Frankrike, så går vi på universitetet i Caen i Normandie. Der har vi timer med franske lærere, men de er veldig vant med å ha internasjonale studenter og norske studenter. Men det er veldig mye fokus på det praktiske. Man skal snakke mest mulig. Også det at vi bor hos en vertsfamilie tvinger oss også til å snakke. Da. Må jo kommunisere med vertsfamilien. Ah, bon! Du vil m'expliquer ça tout à l'heure. Voilà! Oula! Jeg skal da bruke fransk årsstudium i mitt løp på lektorprogrammet på UiA. Men jeg vet også at du kan bruke det innenfor for eksempel politikk, eller handel, eller humanitært arbeid. Så man kan bruke fransk ganske mye. Choisissez d'étudier le français à l'université d'Agder maintenant.